Kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen, du har nettopp diskutert norske medier, tillit og fake news, og du mener at det er ganske lite fake news i Norge? Ja, altså jeg, hvis du ser på i hvert fall de vanlige etablerte redaksjonene, så er det, så jeg kommer nesten, jeg tror ikke jeg har sett noe fake news i det hele tatt, og det for at fake news ikke at man uenig I vinklingen, det ikke at man mener at andre kilder burde vært sett, eller at man mener at de har gjort en faktisk feil engang. Fake news bevisste, løgnaktige nyheter som plassert ut for å manipulere. Så det vil si at fake news ikke at man mener at en avis burde få fram regjeringens sak bedre. Det nyheten som gikk rundt I USA at Hillary Clinton var med I en pedofiliring. Det fake news. Så sa du noen debatter at det begrepet blir også brukt om ting som, altså det begrepet blir misbrukt. Ja, jeg mener at hvis vi begynner å kalle alle mediesaker som vi mener for dårlig researcha, dårlig kildemateriale, eller hva det nå skal være, feil vinkla for fake news, så utvanner vi begrepet. Fake news nyheter som bevisst produsert for å manipulere, og bevisst laget på, bygget på løgn. Men det jo også et begrep som også diskutert veldig mye. Kan det være at du bidrar til at det blir misbrukt ved å diskutere det veldig mye? Ja, det kan selvfølgelig være det, men jeg litt opptatt av at hvis man faktisk skal kjenne igjen en fare når den kommer, så kan vi ikke begynne å kalle alt som vi har sett I mange år. Altså, vi har alle vært irriterte på mediene, eller bestemte medier, bestemte oppslag I mange år, og diskutert det. Vi kan ikke begynne å kalle alt det for fake news plutselig. Problemet med fake news to ting. Det ene de som faktisk produserer løgnaktige historier for å manipulere, og det andre problemet, det når maktpersoner, og det ser du særlig I USA, bruker fake news for å underminere de etablerte og uavhengige mediene. Og så sa du noe om enkelte politikere fra ditt regjeringskollegaparti FRP som har gått ganske hardt I rette med mediene, og det du ikke enig I. Jo, altså jeg enig at man skal gå diskutere mediene, kritisere mediene. Vi ser I undersøkelsen her at det null journalister som sier at de stemmer FRP. Jo ikke helt usannsynlig at det også kan få følger for dekningen av saker og vinklingen på saker. Men det noe helt annet enn å si at norske medier eller bestemte redaksjoner de fremste produsentene av fake news. Rett og slett for at det ikke sant. Det var noe Masha Keshvari sa I en debatt. Det var Keshvari som sa det I et intervju med tidsskriftet Minerva. Og det mener jeg grunnleggende galt, og jeg mener at det også I verste fall med på å svekke tilliten til mediene. Så ja til mediediskusjon, gjerne også diskusjon om mediene har en tilt mot venstre, men ikke gå til angrep på selve tilliten til at norske medier ønsker å være uavhengige og upartiske. Og din tillit til norske medier, den god? Ja, det sånn rimelig grei, men jeg mener også at det litt for enkelt, som Fridtjof Jacobsen sa, at når for eksempel Høyres medlemmer mer kritiske til mediene enn Arbeiderpartiets medlemmer, så det åpenbart at det skyldes suttre Høyre. Det kan jo være, jeg sier ikke at det må være sånn, det kan jo være også at det ligger noe I det Høyre-medlemmen oppfatter, om at en del medier har en ikke klar agenda som partipolitisk, men lener seg mer til venstre enn de gjør mot Høyre. Til slutt, har du et ønskelig råd til norske medier for valgkampen I 2017 som snart går inn for fullt? Det vel akkurat nå I disse tider man ikke som maktperson skal gjøre det. Så, men altså, mitt eneste ønskelig råd, det jo egentlig at det vanskeligste for oss politikere, det ikke lurvete journalister som sliter fra hofta. Det lurvete eller velkledde journalister som gjør god research. Rett og slett fordi at hvis fakta I orden, så det mye vanskeligere å svare for seg. Det god kritisk journalistikk. Du ønsker å ha det vanskelig? Ja, jeg gjør ikke det personlig, så hvis man kan gjøre det vanskelig for alle andre unntatt meg, så det bra. Takk for det og lykke til I valgkampen. Tusen takk. Da vi på Nordiske Mediedager med nestleder I Arbeiderpartiet, Hadia Tajik, som nettopp har stått på scenen og diskutert tillit til mediene og fake news og sånt. Og du har egentlig ganske stor tillit til norske medier. Ja, undersøkelsen viser at Arbeiderparti-medlemmer har tillit til norske medier. Høyre-medlemmer mer skeptiske. Og jeg tror ikke det finnes noen enkle forklaringer på hvorfor det sånn, men vår bevegelse jo tuftet på mye opplysningsarbeid. Vi har en historie der partiorganisasjonen har hatt tilknytning til en del aviser, som Arbeiderbladet og 1. mai, som I dag Rogalandsavis. Og det tror jeg har skapt en bevissthet om hvor viktig det at det finnes journalistisk arbeid. Dere ikke fornøyde med alt. Dere får ikke lov å komme på når dere opposisjonen, skjønte jeg.
Nei, det er krevende å komme på når man er et opposisjonsparti. Altså, sitter du i regjering, så er hver minste håndbevegelse du måtte komme med en nyhetssak. Fordi det kan danne premisser for andre ting, for ringvirkninger på flere områder. Når du sitter i opposisjon, så er jo de forslagene man fremmer, de blir nedstemt. Det alternative statsbudsjettet man legger frem, det får ikke flertall. Og det har dermed heller ikke den samme nyhetens interesse. Og det er en slitasje på opposisjonspartiene. Så vi snakket veldig mye om fake news det siste året. Burde vi snakke mindre om det i Norge? Altså, fake news har jo blitt en diskusjon i kjølvannet av den amerikanske presidentvalgkampen, men også i tiden etterpå. Og jeg synes jo det er helt fair at vi også i Norge har en diskusjon om hva er dette for noe, hva er fenomenet. Og man ser jo at det produserer saker, ikke fra norske redaksjonelle medier, men at det produserer saker som florerer på nettet, blir delt og som fremstilles som, eller oppfattes som et reelt journalistisk arbeid. Og det er jo et problem. Men norske redaksjoners arbeid er ikke fake news. Det problemet er ikke veldig stort. Nei, ikke i dag. Men jeg tror det er viktig at vi er oppmerksomme på det. Særlig når man også vet at sosiale medier kan være en viktig nyhetskilde for en del folk. Da er jo dette et faresignal som det er viktig at vi tar på alvor. Så en liten debatt til slutt her på scenen om hvordan enkelte politikere harselerer eller nærmest kaller norske medier for fake news og Pravda. Og du synes ikke det er så morsomt? Nei, jeg tar sterkt avstand fra det. Jeg mener at vi som er politikere, vi er jo også opinionsstandere. Vi er med på å skape et bilde av hvordan norske medier er, hvordan norske journalister er, hvilken kvalitet det er på arbeidet deres. Og når ledende norske politikere, sånn som den tidligere justisministeren Anders Anundsen, og nåværende justisminister Per-Willy Amundsen, når de da velger henholdsvis å brenne Tønsberg Blad fordi de er uenige, eller sier at Nordlys er det samme som Pravda, og man ikke vil la seg intervjue av de i fremtiden, så sender det et veldig tydelig signal om at de ikke har respekt for det uavhengige journalistiske arbeidet som norsk presse skal og må gjøre. Så kommer det veldig på sparket, men til slutt, hva er ditt beste råd til norske medier for valgkampen 2017? Altså, egentlig så tror jeg dere har de beste rådene selv. Jeg tror politikere skal være forsiktige, i hvert fall med å gi råd på redaksjonelt innhold i norske medier. Der er det viktig at dere står fritt. Men det er noe kan vi bedre på. Dere må passe på at ikke for mye av valgkampen, vi diskuterte i sted, at valgkampen blir fragmentert. Og det er en del av dagens mediebilde, men dere må bidra til at mye av den politiske debatten også skal foregå i de tradisjonelle mediene. For det er der de kritiske spørsmålene kan bli stilt. Vil jo ikke bli stilt nødvendigvis på våre egne kanaler. Derfor er det viktig at vi er tilgjengelige for dere, men det er viktig at dere også er pågående overfor oss. Flott, tusen takk for det. Lykke til. Selv takk. Lykke til.